trenger litt nordlending, nordnorsk. We arrived in Norskott, a small town in Steigen municipality. Between the peak Sørskottind and Skottind runs a long spine named the Norskott Traverse. Ja, Kalle. Hva skjer? Norskott-traversen. Yes. Vi ligger i Norskott-hav med båt. Vi har pakket med oss en del klatreutstyr for å se om vi kan komme oss over Eggen. Føler vi er forberedt så godt vi kan. God værmelding. Satt av god tid. Ja. Vi hadde gått fra båten Norskott til Lindsteget. Det skal være en rundt 2 kilometer. Sånn. Det er padder her. Da har storebror blitt så gammel at han har staver. Dette blir en slags guide for nybegynneren. Det er folk på 0,1 tonn fra sør til nord. Yes. Let's go! Her ser vi Norskott, seilbåten. Det er ingen av oss som er noe sliten ennå. Foreløpig har jeg ikke merket så mye til det. Nei, jeg har ikke merket noe. Vi holder et greit tempo. Vi har en liten gutt bak oss som ikke har lyst til at det skal ta seg, men Han kan gjøre det. det kan godt være han gjør det. Vi skal opp her. Dette skal være Sørskottvannet, tror jeg. Det var jeg sett på kartet, og da tar vi en vannpause og fyller på den. Ja, klokka til Kalle går tom for batteri, så vi vet ikke høydemeter lenger. Fortsatt ikke slitne. Det var overraskende greit. Ja. Jeg er ikke sliten. Det er fortsatt fint. Vi spiser høydemeter. Jentelaget bak er rett i rumpa. Så... The hike to the first peak, Sørskottind, is easy 608 vertical meters. From there we drop down to the rappel station at the beginning of the spine, which is wider than it seems. The first and only rappel is at the beginning of the spine, about 5 meters straight down. You only need simple climbing equipment. Her så det et parti med litt utsatt klyving. Det kommer 200 meter etter rappell. Det går fint. Da har vi kommet oss litt i gang etter første rappell. Klyver nedover. Det er utrolig spennende å gå her. Kalle står som en påle her. Fikler som vanlig. Da er første rappellen gjort. Jeg ser vi her oppe. Det er en rappell på 4 meter. Vi skal gå videre over på traversen her nå. Og det ser ut som dette kan bli en knalldag. Jeg gleder meg. Lars? Kommer Lars, eller? Han er så dreig.
etter traversene her, etter 100 meter, så kan det være greit å få på tau. Og det passer meg midt i blinken, for jeg har en trekkhund. Så jeg sier bare go! Og så trekker han. Dette kan anbefales. Her kommer den. En liten klatredel. Gikk veldig greit. Jeg er jo ikke veldig erfaren noen av oss. Så når jeg sitter nede og sikrer, så blir jeg sittende en stund og blir utålmodig. Og det må jeg bare trene på, fordi jeg blir gretten av å sitte og vente. Og så kommer det et lag etter oss da, som stresser oss. Og ellers er det topp stemning. Turlaget. Vi koser oss. Det er bare nok litt. Det er en fet tur da. Det er en fet tur, ja. Terningkast 1. Det var bra, for jeg holdt på å snu. Jeg luta der. Jeg synes det er litt ekkelt. Så vi kommer oss inn på tau. Kan ha noen sikringer. Og så kjører vi safe. Her står den. Jeg har betennelse i venstre albue, og det er ikke så ålreit. Ordentlig møkka rute. Men det er litt av turen. Nå er det snart nede. Yes. Etter vurderinger så begynte vi å gå ned litt før vi hadde planlagt. Det førte til en skikkelig jævlig nedtur. I ur og faen. Så kom vi ned til myr og faen. Yes, da var vi nede. Og det var hardt. A cool end to a fantastic day. Follow us for the next episode. We then set sail for Holkestad, Steigen Brygge and Skrova Lofoten. Freediving, kitesurfing and family time.